I Fuglesvinget her. Her kokes det. I dagens middag er det sånn. Jeg mistet oppskriften på hvordan vi skulle koke vann. Og her er det snuarbeidet. Ja, fantastisk. Veggen før av Mars. Det er bra å ikke se hva den er røyken. Så har vi Johannes som kom ganske langt til siden her. Han har tjuvstartet litt. Så de andre vi må ta oss mot tid og sikre at vi ikke tar vare på noen halsene. Det er viktig. Her har det blåst. Så skal vi opp av åsene her. Så langt derfra nå står Johannes. Så ser dere på skogen der. Det er fantastisk musikk. Men der ser vi nesten der vi går. Så ser vi der vi går over til Reinasetra. Så fort. Det er veldig bra fyr på peisen her da. Ketchup. Tror du sommer, du? Ja. Oi, det er så kaldt ditt. Nei. Her ser vi Johannes på påskferie. Idiot som alltid. Hva ber vi om å få lungebetennelse? Er det ikke kaldt? Det var sånn på vann nå! Jeg må... Det tror jeg absolutt. Fjellet, og da kommer de bakkene her. Det var ikke dårlig. Og Knut, han har nå bort på skiltet, utvakt. Og så har han gjemt av glasset bak ryggen. Med Excel 1. Med Excel 1, og så har vi litt på benken her. Avstående litt sånn småtjafs der. Og der. Og så
det samme der borte. Ja. Det har vist at vi er litt usunne også. Den er det Reindalshålet, var det det? Ja. Det er der vi går opp. Når vi går fra Kalusetra. Så der fremme var det etter Storfjellet. Ja. Det var vel Fetegga først. Fetegga. Har du gått med maten? Ja. Ja, hva du har på? Sjokolade? Ja, noe sånn greier. Ja. Som maling. Ja, det så ut som en base. Sånn base. Det er det. Kallusdalen, vet jeg det er. Ja, det er det. Da ser vi, hvis det ser jævlig godt, så ser vi jakt ditt da. Vi må være der borte. Vi må faktisk være der borte. Reindalshola. Kjør opp gangen til kjøpt. Starheim har tatt seg av lokket på kameraet, så nå får jeg bilder også. Nå er vi på Danskehytta søndag kveld, 23. er det vel. Og klokka er nå 8:30 på kveld. Fantastisk godt vær. Måneskinn, og det blir faktisk ikke mørkt i det hele tatt. Her er bildet tatt nå samtidig, men vestover. Dere ser Danskehytta, jeg står nå ved sikringsbua. Vindpelen, ser dere det helt vindstille. Sinne fra åndenes makt, og vi har oppdaget at midt oppe i den norske fjellheimen, så er det såkalte usynlige speiderne. De vi har vært på jakt etter i generasjoner etter generasjoner. Vi har funnet leirstaden Deira. Det er forfarlig å komme nær. Jeg har vært her i traktene så lenge mennesket kan huske. Og det springer rundt i fjellheimen. Og det skaper uvisse. Det skaper løgndom. Jeg begynner å tenke på veien ned igjen. Så klokka er nå cirka 7:30 på morgenen. Litt sånn rydding og vasking og pakking og ja. Så kom jeg herfra sånn cirka i 10:30, tenker jeg. Og der er det flott, fantastisk fint. Det er også i dag. Der ser vi oppover mot der vi går når vi skal ned der til Kalusetra. Der oppe på toppen, langt bak der, på, ja, på en av egg, det var vi i går. Her ser vi sikringshytta, så er det innover mot Grotli der som vi skal gå på ski nå i dag. Så vi ser fantastisk at det er flott. Ganske hytta, der ligger en familie i dag og ser far til. Det siste jeg skal holde til Veltdal. En svær bulk i dag. Ganske hytta, men det er bare et vann for seg. Godt betøy.
Ja, nå er klokka 9:55. Og er nå nede ved Grotry Hotel. Fortsatt strålende vær, som dere ser.